Og da var det Rikard Modalen. Hjertelig velkommen til studio i Den blå trompet. Takk skal du ha. Det er jo sånn at du representerer et firma som heter Byggmester Modalen. Kan du fortelle litt grann sånn først om firma? Jo, det var jo min far som etablerte det i 86. Og han snekret i mange år med noen ansatte. Og så tok jeg over driften i 2006. Og så etter det har vi jo da vokst noe på grunn av noen, ja, altså noen nye krefter. Og markedet har vokst, så nå er vi jo 17 ansatte. Og omsetter primært i skjærgården. For en ja, så total omsetning ligger vi mellom 60 og 80 millioner. Og det meste i skjærgården egentlig. Apropos din far, ble han nettopp nominert til årets hyggeligste håndverk? Jo, han gjorde det. Så det var jo veldig fin. Han kom ikke helt opp i toppen, men og han er en usedvanlig, helt objektiv, veldig hyggelig både håndverk og far. Ja, det kan jeg skrive under på, i alle fall det siste. Ja. Og du var jo litt inne på dette med bygging i skjærgården. Og det hadde jo vært en del fokus på nå i sommer gjennom valgkampen, ikke minst. Og da tenker jeg at det kan ikke være sånn at vi tar med inn over oss hva det betyr for Lillesand kommune og for dere håndverkere at det faktisk er en viss aktivitet ute i skjærgården. Nei, altså for blant alle håndverkere som er i skjærgården, så er det jo jamt over kanskje en, hvis man skal gjette en 40-50 årsverk minimum som lever utelukkende av vår skjærgård som håndverker. Så kan man si den der statter noen minsker aktiviteten på sjøen og andre næringer. Men det er utrolig mange som livnærer seg på sjøen av håndverkere. Og da er jo denne dispensasjonsproblematikken stor egentlig. Og det er jo sånn at det gjelder ikke bare i Lillesand, men vi er jo spesielt utsatt fordi at det har vært fokus på dette med privatisering og greier, og vi vet jo det at i Lillesand så har vi Støvskaure, ja, vi har Slottholmen, vi har Mortensholm, altså det er ikke mangel på plasser å gå i land og kose seg på holmene og i skjærgården i dag, sånn at jeg føler at det er litt sånn nesten urettferdig å fokusere på dette med privatisering, for ofte så går jo de må jo søke dispensasjoner for nesten alt, altså skal du sette opp en flaggstang, må du søke dispensasjon. Mm. Og det er jo de fleste av dispensasjonssøknader, de handler jo ikke om å bygge nytt i 100 meters belte, det handler om å restaurere kanskje noe som er 50-60 år gammelt. Ja, altså det vi synes som primært er jo at det skaper en altså, nærmest helt uforutsigbar daglig da, for en håndverker, og ikke minst for de som eier disse hyttene. For de fleste ønsker jo ikke å bygge ned skjærgården, de ønsker å gjøre noen enkle grep for. Det kan være toalett, det kan være en flaggstang, det kan være små grep, så allmennheten har ikke noe frykt i mine øyne hvis man kunne enklere lavt en områdeplan for skjærgården, som jeg er veldig fortaler for, så ville det jo vært en mye enklere hverdag og mer forutsigbart for alle, inklusive byggeeiere. Helt klart, og så er det jo, det skal vi ikke stikke under en stol at mange av disse som kommer ned her og er der 4-5 uker om sommeren, de legger jo igjen litt penger i kommunen når de livet er her, blant annet i restaurantliv, og de bruker jo byen. Mm. Og de bruker jo stort sett, det er mitt inntrykk, at de bruker lokale håndverker, nesten alle. De bruker lokal arkitekt. Altså det er jo det er ganske betydelig de legger igjen. Jeg altså, tror uten turismen, altså de faste hytteboerne, så kunne man ha noe til turisme, men de faste hytteboerne står jo for utrolig mye verdiskapning i vår kommune. Så jeg tør nesten ikke å spekulere i, hvis ikke den hadde vært der, så hadde jo ikke jeg vært. Altså vårt marked hadde kanskje skrumpet inn med 80% egentlig. Ja, og så har jeg lyst bare også å snakke litt om, jeg synes jeg har følt meg litt på hvordan dere markedsfører dere, og det synes jeg er litt tøft, jeg vet ikke om det er sånn, men jeg er sikkert bevisst, men ikke sant, så viser dere for eksempel bilder av en av deres ansatte, og så står dere litt sånn kort om han, Raimond Thomas, han sånn, og sånn, han har gått høyre, og ja. Altså jeg synes det er en sånn tøff måte, og fordi at det, og markedsfører seg for, fordi at det er jo, det er jo sånn at deres største ressurs, altså Byggmester Modalen, det er jo de ansatte. Ja, uten tvil, og du kan si, og der tror jeg ikke firma Modalen er alene, for vi har utrolig mange dyktige håndverker i vår kommune, alle fag. Men du kan si, det vi har prøvd å si, det er jo det at vi valgte ikke å bli håndverker fordi vi ikke kunne bli noe annet. Vi ble jo håndverker fordi det var dette vi var sinnssykt dyktige til. Og det tror jeg hele håndverkstanden, inklusiv rekruttering, det er jo en annen snakk, kan dra veldig godt med seg, for at man skal reise opp og være stolt over dette yrket vårt og de tradisjonene vi har med oss og sånn. Så jeg synes jo hele vår kommune bør være veldig stolte over det
vi har fått til innenfor næringslivet, altså innenfor håndverkere, inklusiv kokker og altså den gode arbeidsmoral og gode tradisjoner i vår kommune. Ja, det skal jeg skrive under på. Og det er jo sånn, ikke sant? Du er jo med i styret i Lillesand Håndverkerforening, er du ikke det? Jo. Og kan du fortelle bare litt kort om det? Jo, håndverksforeningen i Lillesand er jo liten, fordi det er en liten kommune, men utrolig altså, sammenspleiset. Altså, det er jo også sånn at hvis man får for mange oppdrag, så har vi liksom en liten avtale om at vi fordeler de og anbefaler hverandre på tvers uten å være... jeg liker egentlig å si at de fleste andre firmaer er kolleger og ikke konkurrenter. Så kan man hjelpe hverandre på den måten, og så er det jo også sånn at hvis det er en lokal håndverker, så blir jo pengene, når jeg er veldig Lillesand patriot, så blir jo pengene i bygda, og så får, eller i kommunen, og så får man nye skattepenger, og da kjører liksom den her sirkulære økonomien, hvis vi kan kalle det det. Ja, altså det er helt klart det er viktig, for det at hvis man samarbeider, det vet jeg de gjør i handelsstanden også, så det er veldig viktig å samarbeide om lokale konsepter. Så det er veldig positivt, synes vi. Ja. Vi heier på de som tør å satse. Det er ufattelig viktig at det er noen som gjør det. Og så håper vi at vi kan fortsette med den gode politikken vi har ført videre de neste 4 årene. Vi må jo komme litt inn på det da. Ja, ja det håper jeg. Så tusen takk for at du tok deg tid til å stikke inn nå. Takk i like måte. Og lykke til videre med utvikling av firma og i håndverkerforeningen. Takk skal du ha.